søndag 3. mars. Da blir det skirenn, skilek, masse gøy på øra. Det starter klokka 12, og vi har heldig å få med oss Rørosbanken som sponsor. Ja, Robert Holm, det sånn rookie du I den sammenheng da. Ja, du rookie. Det, jeg begynte jo I august, så det jo min første skifest. Ja, du har nok hatt en skifest da før, og du kjenner det rett, men... Ja, jeg har det, men... Vi går ikke på det nå. Nei, vi gjør ikke. Nei, det jo herlig å være Rørosbanken. For jeg har jo et idrettslag som står I bresjen for mange fine arrangement. Så det her jo da tredje året her blir arrangert. Det heter blitt skifest første året, men da var det I forbindelse med noe VM for ski. Ja, nei, så det var en suksess. Så da har jo skigruppa vært å fortsette. Og skape gode arenaer for barn og unge med aktivitet, skiglede. Det ikke noe som noe likevel for å være med på det. Så vi arrangerer på nytt I år. Så det et arrangement for hele familien. Alt gratis. Medaljer og en overraskelse I tillegg. Ja, det er lovende når banken sier at alt gratis, da, men vi må fortelle litt mer om det her. Angående påmeldinger, så kan man gå inn på Facebook-arrangementet, som heter da Rørosbanken Skifest, eller man går inn på Rørosbankens side, og der finner jeg en link den kan melde seg på, og da slipper den I hvert fall å stå I kø på søndagen når den kommer for å melde seg på. Og det blir utdelt startnummer til alle, men vi tar ikke noe tid. Dette skal bare være leik og gøy. Og så blir det en løype som ikke sånn vanlig tradisjonell skiløype. Det som kalles skikross da. Mm. Så det blir hinder, det blir litt slalomløype, du skal over og under og rundt, det blir gøy. Og det lagt opp sånn at alle skal ha mulighet til å være med. Og det fra 0 til 12 år. Kjør på!